Dette er min promotion-video. Hei, jeg heter Markus Dinn. Jeg er 13 år og går på intervju og spiller hockey. Myk og bevegelig. Hurtige reflekser. Fokusert. Øye- og hoppkoordinasjon. Styrke. Ha det gøy og bli bedre for hver dag. Komme med på kretslag. Aldersbestemte landslag. Kunne leve av hockey. Fokusert og positiv. Hardt arbeidende. God lagspiller og motspiller. Av syke saves. Grunnen av gode holdninger. Se gode saves av proffe keepere. Ha det gøy med gode lagkamerater. Tusen takk for at du så mye på vår video.